Da skal vi starte med å lese en flott bibeltekst fra Johannes evangelium, kapittel 4, og vi leser fra vers 3. Det står at Jesus forlot Judea og dro tilbake til Galilea. Han måtte da dra gjennom Samaria. Så kom han til en by Samaria som het for Sykar, nær det jordstykket Jakob ga til sin sønn Josef. Jakobs brønn var der. Jesus var nå trøtt etter reisa, og derfor satt han seg ned ved brønn. Det var omkring den sjette time. En kvinne fra Samaria kom da for å hente vann. Jesus sa til henne, «Gi meg å drikke». Disiplene hans hadde nemlig gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen spør da, «Hvordan kan du som jøde be om drikke fra meg?» En samaritansk kvinne. Jøder omgås nemlig ikke samaritanere. Jesus svarte, «Hvis du kjente Guds gave, og visste hvem han som snakket til deg, gi meg å drikke, da ville du ha bedt den, og han skulle ha gitt deg levende vann.» Kvinnen sier til ham, «Herre, du har ikke noe å øse opp med, og brønne djup. Hvor har du så det levende vannet fra?» «Du er vel ikke større enn vår far Jakob, som ga oss brøden og selv drakk av den, slik hans sønner og buskapen hans også gjorde.» Jesus svarte og sa til henne, «Hver den som drikker av dette vannet vil tørste igjen, men hver den som drikker av det vannet som jeg gir den, skal aldri i evighet tørste. Det vannet jeg gir den, blir igjen en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Kvinnen sa til henne, «Herre, gi meg det her vannet, så jeg slipper å tørst, og heller ikke trenger å komme hit for å hente opp vannet.» Jesus sier til henne, «Gå og rop på mannen din, og kom tilbake hit.» Kvinnen svarte og sa, «Jeg har ingen mann.» Jesus sa til henne, «Du gjorde rett i å si, jeg har ingen mann, for du har hatt 5 menn, og den du har nå, er ikke din mann. Så der snakket du sant.» For 14 dager siden, når jeg prekte om Sakkeus, så leste vi følgende fra Lukas 19, vers 10. «For menneskesønn, han er kommet for å søke og frelse det som var fortapt.» Og i dagens tekst om kvinnen ved brønnen, så står det i vers 23. «For faderen søker dem som tilber han slik.» Begge de her tekstene, begge de her historiene tegner et bilde av hva den levende Gud holder på med over hele verden i dag, selv om jeg og du ikke er helt klar over det. Og det er at han søker det som er fortapt, han søker tilbedere. Så i tillegg til at han holder hele universet sammen, og at han har full kontroll på alt som skjer, at han hører på alle bønner som blir bedt av millioner av mennesker over hele verden, så er det sånn at Gud, han søker. Og verbet, det er i presens, det beskriver en kontinuerlig handling. Så faderen, han søker hele tiden, overalt i verden. Han søker de fortapte, og han søker tilbedere. Hvorfor? Hvorfor er det sånn at Gud søker tilbedere? Er det fordi at Gud er ensom? Er det fordi at Gud er selvopptatt? Trenger en konstant applaus for å føle seg verdsatt? Jeg tror at det enkle svaret er at Gud, han elsker oss. Vi mennesker, vi er skapninger som tilber hele tiden. Noen har sagt at hunder, de bjeffer. Fisker, de svømmer. Hester, de galopperer. Fugler flyr, og mennesker, hva gjør de? Jo, mennesker, de tilber. Vi er skapninger som alltid søker. Vi søker etter noe som er større enn oss selv. Vi er skapninger som dypest sett forstår at livet, det handler om noe mer enn arbeid, shopping og underholdning. Vi er skapninger som alltid søker etter noe mer, fordi vi er skapninger som er skapt til å tilbe. Vi er på en måte uhelbredelig religiøs. Vi tilber noe eller noen. Du vet, hver eneste helg så samles 10.000-vis av mennesker på forskjellige arenaer, på ulike sportsarrangement og konserter for å tilbe.
I noen timer så blir vanlige mennesker behandlet og betraktet som guder. Så ja, vi er skapninger som tilber noe eller noen hele tiden. Spørsmålet jo da, hva og hvem det vi tilber? Fordi hva og hvem vi tilber bestemmende for alt annet ved oss. Det vi tilber, det former vårt verdensbilde. Det vi tilber, det former våre verdier og det vi prioriterer. Det former våre relasjoner. Den kristne filosofen James Smith, han sier at vi det vi elsker. Så Gud i sin kjærlighet, han søker tilbedere som tilber han. Hvorfor han? Fordi bare den levende Gud kan tilfredsstille lengselen i menneskets hjerte. Den kjente kirkefaderen Augustin fra Hippo, han sa følgende at «Mitt hjerte urolig inntil det finnes, inntil det finner hvile i deg». Her i Johannes evangelium kapittel 4 så ser vi at faderen han utfører det her søket gjennom sin sønn Jesus. Og vi ser at Jesus han klar over at han på et oppdrag. Han er sendt av faderen på et oppdrag. I vers 4 så leste vi han måtte dra gjennom Samaria. Spørsmålet måtte han det? Nei, for det fantes andre ruter han kunne ha valgt fra Judea til Galilea. Noen var lenger, ja, men noen var samtidig veldig mye tryggere. Så hvorfor sier Johannes at Jesus måtte dra gjennom Samaria? Fordi Jesus på et oppdrag. Faderen sender Jesus til en brønn i Samaria for å møte en dame som faderen søker. Han måtte dra gjennom Samaria. Hver gang det her ordet brukes i Johannes evangelium, så betegner det guddommelig nødvendighet. Han måtte dra gjennom Samaria for å møte en dame som faderen søkte for å bli en tilbeder. Og det det som faderen holder på med over hele verden akkurat nå. Og han villig til å gå veldig, veldig langt. Spørsmålet som du kanskje har hvor langt Gud villig til å gå? Når han søker det som fortapt, og når han søker tilbedere. Bibelen tegner et bilde av en Gud som hopper over murer. En Gud som klatrer over enhver mur, enhver barriere, for å bringe oss til seg selv. Denne dagen så hadde Jesus og disiplene gått veldig langt denne morgenen. Johannes sier at Jesus var veldig sliten. Ordet han bruker betyr fullstendig utmattet. Og i lys av det vi leser om Jesus tidligere i dette evangeliet, så det der litt spesielt, litt overraskende. For hva den første setningen i Johannes evangelium? Jo, det startet sånn. I begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud. Og ordet var Gud. Og det helt tydelig at han snakker om Jesus her. Og så kommer det litt senere. Alt ble til ved han. Og så kommer det. Ordet ble menneske og tok bolig iblant oss. Altså, Gud som var ordet ble menneske, han bodd blant oss som en av oss. Og en dag her i Johannes 4, midt på dagen, så tok Gud som var ordet, satt seg ned ved en brønn, fullstendig utmattet. Satt seg ned ved en brønn, uten det han trengt for å dra opp vann fra brønn. Veldig spesielt. Han som fra begynnelsen hadde skapt det her vannet som var nede i brønn, sitter ved brønn, utmattet og tørst. Så møter han en tørst dame, en veldig tørst dame. Hennes tørst annerledes enn Jesus sin tørst. Jesus kan stille sin tørst med vann, men hennes tørst kan ikke stilles med vann. Det kan heller ikke min, og ikke din, eller noen andres tørst i hele denne verden. Jesus vet hvorfor han tørst. Hun vet ikke, og hun vet heller ikke hvor hun skal gå hen for å tilfredsstille denne tørsten. Så hun gjør det vi ofte gjør. Vi begrev tørsten. Vi begrev den i en
endeløs rutine av travelhet, opptatthet. Vi bare fyller på. Mange mener at denne dama var utstøtt av samfunnet. Hun kommer til Jakobs brunn, leser vi, som hun har gjort sannsynligvis hver eneste dag på den varmeste tida av dagen, den sjette time, klokka 12, og hun kommer alene. Det indikerer at hun enten så skammer seg for å gå sammen med andre kvinner, eller så er det sånn at de skammer seg for å gå sammen med hun og bli sett sammen med hun. Hun kommer til brønnen, og hun møter Jesus der. Han er fullstendig fremmed for henne. Hun har ikke peiling på hvem han er. Gi meg å drikke, sier Jesus. Og det er jo en perfekt måte å opprette kontakt på, en slags icebreaker. Ja, Jesus er virkelig tørst, og han har ikke noe å dra opp vann med. Men det han egentlig ønsker, det er å føre denne dama til en annen type brunn. En annen kilde. Så han starter med å si, gi meg å drikke. Og nok en gang så er jo dette litt spesielt. Han som er Gud, han som er skaperen, ber om hjelp fra en av sine skapninger. Hun hadde sikkert forventet at denne fremmede mannen kom til å ignorere, eller kanskje et begjærlig blikk. Men i stedet så kommer det, gi meg å drikke. Hun blir overrasket. Hun tar ned, liksom, slipper ned den sosiale garden og så snakker til Jesus. Hvordan kan du, som er jøde, be om drikke fra meg, en kvinne fra Samaria? For oss er det spørsmålet liksom helt uskyldig, men her kliver faktisk Jesus over flere høye murer når han ber om drikke. Han presser seg gjennom tjukke barrierer. Den første muren han hopper over, den kan vi kalle for rasemuren, eller den etniske muren. Hun dame her, hun uttrykker overraskelse over at en jøde kan be om vann fra en samaritaner. Det vi vet fra denne tida er at mange jøder hatet samaritanere, og mange samaritanere hatet jøder, og fiendskapet gikk mer enn 500 år tilbake i tid. Rabbinere på denne tida pleide å si, la ingen spise brød fra en samaritaner. Det er det samme som å spise svinekjøtt. Gi meg å drikke, sier Jesus. Og hun tror ikke helt på hva hun hører. Du vet, for at Jesus skal drikke, så må han med sine hender berøre hennes kopp. Ja, hans lepper må berøre den koppen som hun bruker. Så du skjønner her at Jesus, han kliver over den høyeste etniske muren i historien. Men det er flere murer Jesus hopper over. Han hopper også over den muren som handler om mann og kvinne. Hvordan kan du som er jøde be om drikke fra meg, en samaritansk kvinne? Hun er sjokkert over at han som en jødisk mann i det hele tatt snakket da. Rabbinere har lært på denne tida at menn som ville være rettferdige og hellige, aldri skulle hilse på en kvinne offentlig. Og de lærte også at menn som snakket mye med damer, førte ondskap over seg selv. Det var en neglisjering av loven, og at man til slutt ville arve helvete. Og gudfryktige menn, de brukte å be, takk gode Gud, eller takk Gud for at du ikke har skapt meg til å være en hedning, en synder, en toller, eller en kvinne. Så hvordan de klarte å lage unger på denne tida, det er for meg et svært mysterium. Det sier jo litt om hvor primitiv mannfolk er. Skal ikke snakke med damer, men sex, det vil vi gjerne ha. Så her sitter en mann ved Jakobs brønn, som andre kaller for rabbi. Han snakker med en dame, helt alene. Han snakker ikke bare med henne. Han drikker fra hennes kopp. Når disiplene til Jesus, som har vært på shopping, kommer tilbake og ser at Jesus snakker med en dame, så blir de helt forskrekket. Og damen selv er også sjokkert. Men for første gang på veldig lang tid, så føler hun seg som et virkelig menneske i Jesu nærvær. For den måten han behandler denne damen på, det er en revolusjon på denne tida. Han behandlet som et helt menneske.
Og det er sånn vi ser Jesus gjennom hele Nytestamentet. Gi meg å drikke. Med dette spørsmålet så kliver Jesus over datidens mur som skiller og er en barriere mellom mennesker. Så fra vers 10 så begynner Jesus å adressere hennes dypeste tørst. Han sier til henne, hvis du kjente Guds gave, og hvis du visste hvem han er som sier til deg, gi meg å drikke, da ville du ha bedt den, og han skulle ha gitt deg levende vann. Hun blir nysgjerrig, og det tror jeg du ville ha blitt også. Og det er mulig at hun tenker helt naturlig her, levende vann, friskt, rennende vann, er det det han snakker om? Herre, du har ikke noe å øse opp med, sier han. Brønnen er djup, og de har funnet den brønnen i Israel, den var 30 meter djup. Hvor har du så det levende vannet fra? Jesus begynner å forklare, og han snakker mer direkte til hennes dype tørst og hennes uoppfylte lengsel. Hver den som drikker av det her vannet, altså det her vannet oppe i brønnen, vil jo bli tørst igjen. Men hver den som drikker av det vannet som jeg gir den, skal aldri i evighet tørst. Det vannet jeg gir til en, blir inn en kilde med vann som veller fram til evig liv. Wow, det virker som han sier at kvinnen ved brønn skal selv bli en brønn, en kilde. Hun misforstår litt igjen, og det er jo litt forståelig. Men fordi at hennes dypeste tørst har blitt berørt av Jesus sine ord, så sier hun, Herre, gi meg det her vannet, så jeg slipper og tørste, og heller ikke trenger å komme tilbake hit for å hente opp vann igjen. Uansett hva det levende vannet er, så vil denne dama ha tak i det. Og det vil jeg også, og det vil du også. Så hopper Jesus over en ny mur. Det er den aller høyeste muren av alle murer. Det er det vi kan kalle for den moralske muren, syndemuren. Han bryter gjennom til selve kjernen av hennes vesen. Gå og rop på mannen din, og kom tilbake hit. Jeg har ingen mann. Og Jesus han responderer, du gjorde rett i å si, jeg har ingen mann, for du har hatt 5 menn, og den du har nå, han er ikke mannen din. Så der snakket du sant. Hvorfor gjør Jesus det her? Hvorfor tar han fram det som stigmatiserer denne dama? Hvorfor tar han fram det som helt sikkert har skapt veldig mye smerte og sorg hos denne dama? Jo, det kan være flere årsaker. Men jeg tror at Jesus ønsker at hun skal vite at han vet hvem hun virkelig er. Han vil at hun skal slutte med å leve i benektelse. Du vet, Jesus han er lyset. Og når lyset slås på, så blir det skjulte, det blir eksponert. Ikke for at vi skal føle oss skyldige, ikke for at vi skal føle skam eller frykt, men for å føre oss inn i lyset, så at vi kan bli helbreda og hel på innsida. Du har hatt 5 menn, den du har nå, han er ikke mannen din. Hvorfor bringer Jesus fram det som er mest skamfullt for deg? Hør her, fram til dette punktet i samtalen, så hadde denne dama begynt, sakte men sikkert, å føle seg elsket. Tenk på alle de murene som Jesus har klatret over for å strekke seg ut etter henne. Hvis hun hadde gått hjem uten at Jesus hadde tatt fram dette manneproblemet, så hadde hun sannsynligvis begynt å tvile på veien, begynt å tvile på Jesus kjærlighet. Og jeg ser for meg denne dama da, gå hjem, hun går på veien, og så begynner hun å tenke, vil han elske meg hvis han virkelig kjente meg? Vil han elske meg hvis han visste alt om meg? Hvis han visste hvorfor resten av landsbyen har støtt meg ut, vil han da ha klatret over denne muren for å få tak i meg? Jeg tror at vi alle har følt det sånn noen gang. Så for å fjerne den tvilen, så eksponerer Jesus det hun har prøvd å skjule. Gå og hent mannen din. Det er som om Jesus sier til deg, det er den virkelige deg jeg elsker. Det er deg jeg elsker, og jeg ønsker å gi deg levende vann. Ser du nå hvor langt Jesus er villig til å gå?
for å opprette en relasjon. Han hopper over enhver mur. Rase, kjønn, moral, synd, skam, frykt. Jeg vet hvem du er. Jeg har ikke gjort en feil. Jeg tilbyr levende vann til deg. Fordi Faderen, han søker deg. Det er deg han vil ha til å bli hans tilbeder. Da skal vi få en sang, og så skal vi be sammen etterpå.